Yeah.
Improv-video. Suttit alle telefonene våre med tape på en eller annen plass for å få en dugelig vinkel. Med forskjellige stativer som heter helt andre ting. Hva du synes om denne ghetto-løsningen, John? For ghetto-folk så trengs ghetto-løsninger. It's a scrub. Så vi likte det her og vil høre mer, så vi bare sier ifra. Fordi det noe vi kan gjøre til en fast ting hvis, hvis folk føler for det. Eller hva dere synes? 1, 2, 3, ja! Og det blir sikkert bedre også etter hvert når vi klarer å kommunisere bedre. Men det var bare litt for å ha det litt artig. Vi er Unshaved Bitches, and we love sucking dick.